Jeg føler det i hver nerve i min kropp at de nå står foran en ny periode i litteraturen. En ny tidsalder. En ny vår er i fremvekst. Nå kommer vårt. Det skriker i meg av lengsel etter å begynne. Jeg har ikke tid å vente. 28 år gammel går Hamsun i land i København. Her starter kapitlet i hans liv som skulle lede fram til den største litterære anerkjennelse, men samtidig besegle hans ideologiske skjebne. Han kommer til et København som er en verdensby. Og der kom han umiddelbart i kontakt med et meget avansert litteraturvitenskapelig miljø. Og disse menneskene, de interesserte seg for noe som nesten ingen andre gjorde, og det var bare noen få i hvert enkelt land i Europa som drev med det, og det var noe de kalte psykologisk kunst. Hamsun hadde også psykologisk kunst som mål. Han ville gi underbevisstheten en plass i litteraturen. Her i Sankthans gate 18 skrev han på sin gjennombruddsroman med sitt eget liv som modell. Jeg vil holde det delikate fantasiliv under lupen. Tankenes og følelsenes vandringer. De skriftløse, sporløse reiser med hjernen og hjertet. Selsomme nervevirksomheter, blodets visken, benpipenes bønn. Hele det ubevisste sjeleliv. I discovered Hamsun through Henning Carlsen's film adaptation of Hunger. I saw the film when I was 19 years old. It made a tremendous impression on me. And it's interesting, that film, I think, is one of the best adaptations of a great novel ever made. Å gjenfortelle sult, med egne ord, det er nesten umulig. Det handler om en mann som går rundt i Kristiania og sulter, så bor han litt i Tomtegaten 11, og så finner han et kjøttbind på gata, og så gnask. Sulter han fordi han ikke får stilling, eller sulter han fordi han har lyst til å sulte? Altså, sånne ting holder jo Hamsun helt åpent, fordi han er ikke interessert i årsak. Han er bare interessert i å utstille sultens fryd og lidelser. Altså, man får ikke fange et menneske i den enkle psykologien vi har. Han viser at et menneske kan være mange mennesker i ett, og at et menneske kan være ustabilt og forandre seg fra nærmest ulike personligheter gjennom bare en samtale, eller et døgn, eller et år. Gjennom å være i kontakt med sin egen underbevissthet hadde Hamsun innsikt i et splittet sinn. Han følte altså en åndelig kraft som talte gjennom ham. Han visste ikke hvor den kom fra, eller hvem som var avsenderen, men han følte altså at han ble større enn sitt eget jeg. Det var noen som virket gjennom ham. Han mottok ord utenfra, eller nedenfra, eller ovenfra, eller hvor det nå var. Og han kalte det selv for Helligånden taler gjennom meg. Plutselig faller det meg inn en eller to gode setninger. Til bruk for en skisse, en føljetong. Fine språklige lykketreff som jeg aldri har funnet make til. He was obsessed by being myself, being an individual. What's it like to be an individual? You know, not really in relation to society, but what is this machine, this mind? How does it? What does it sound like if you just open it and let it roll? You know, what comes out? Og det var nøyaktig det samme Edvard Munch gjorde. Husk på at de stod frem samtidig. Edvard Munch, han malte først sånne bilder som alle andre gjorde, brukte de samme farger. Men så begynte han å male menneskene grønne. Han begynte å male hvordan en mann så på en kvinne når han var sjalu. Han begynte å male hvordan menneskene skrek, altså de indre bevegelsene. Og det er presis det samme Knut Hamsun gjør med sin litteratur i sult. Det er på en eller annen måde altid skal vi sige, en metafor for, det, for noget almindeligt menneskeligt. Der var først og fremmest det der karaktertræk om at blive at tro på, at man kan det, man vil, nemlig at skrive, og en trang efter anerkendelse. Det ser vi jo, da redaktøren siger til ham, de siger, det er fint, det de har skrevet, de har talent. Deres artikel er talentfuld.
Jag vill gärna ta den. Men skriv den igenom en gång till och dämp den lite ned. Han går ned ad trappen och sätter sig ned och säger han, han vill ha anerkännelsen av han är god. Det tror jag är allmänt mänskligt. Och anerkännelsen fick Knut Hamsun. Sult blev en sensation. Kultureliten i København var över sig av begeistring. Hamsun är den nya kronprinsen av det litterära København. Så det han gör i och med da Sult, eller Ursult, lite för, det är att han liksom med 30 sidor och efter vart då en liten roman så är Norge på världskartan i litteratur. And hunger does lead into a whole avenue of 20th century literature that's very interesting to me. Miller being one of the people, Blaise Sandrart being another, Céline being another, Kerouac being another. They're all sharing this same view of the loner bouncing around the world, buffeted by fate, the road novel, so to speak. And I think Hamsun is the first one to do that. Och det är en sån prestation som jag tror vi skönner räckvidden och heller inte hur omtrent omöjligt, vanskligt det är då. För efter det, det har gått 120 år sedan 1890 och ännu har ingen varit i närheten av att klara det samma. He delineated the modern sensibility in some way before anybody else. I look at it as the first 20th century novel, but it happened to be written 10 years before the 20th century. And that's why in my essay, you know, he walks straight into the 20th century. That's the last sentence.